Hei hei alle sammen, dette Tigersager, og velkommen til en liten infovideo om giveawayen for Rise of Rome. Den offisielle datoen blir altså 25. mai, andre pinsedag. Jeg velger denne dagen fordi da har jeg fri, så da tenkte jeg at jeg skulle bruke deler av den fridagen på å kunne gi bort. Nøyaktig tidspunkt for når dette skjer, det er nok noe usikkert, men dette blir et opptak, det blir jo ikke livestream, så da er det egentlig bare å følge med på kanalen. For øvrig så betyr det at det deles noen dager igjen til vi trekker vinneren, så altså da betyr det at vi ikke har noen vinner foreløpig. Men interessen har vært god. Jeg ønsker for øvrig flere med på denne konkurransen, så jeg oppfordrer alle dere som ser på nå til å gå inn på selve giveaway-videoen, altså den første. Gjør som instruksen sier der, og så er dere med i trekningen. Jeg kan jo for så vidt fortelle dere hva dere skal gjøre her også, for at dere skal være med i trekningen. Det er at dere går inn på den forrige giveaway-videoen som jeg lagde. Dere trykker på like på den videoen. Dere abonnerer på kanalen min. Og jeg setter ikke det her som noen krav, men det er veldig fint at dere trykker på like på, eller følger meg på min Facebook-side. For der kommer det en del informasjon om oppdateringer av kanalen og slike ting. Og ikke minst, og dette er et krav, dere må selvfølgelig dele både selve videoen og kanalen videre, slik at alle får vite om dette her, for jeg er interessert til å ha mange kunne ha muligheten til å dele til tross for at det er kun en premie. Så, da har dere informasjon om det. Jeg gjør også klar over at hvis dere kommenterer, dere kan selvfølgelig kommentere denne videoen her, det setter jeg bare pris på. Så, det er det hyggelig, men i forhold til konkurransen så vil det ikke være gyldig. Altså, hvis dere skal være med i konkurransen, så er det altså den første giveaway-filmen som jeg la ut, som er gyldig. Det er den som er selve konkurransefilmen. Dette her er kun en info-video. Så igjen, folkens, lykke til. Husk å like, husk å del, husk å share og husk å abonner. Ses vi ved selve utdelingen. Ha det bra!